I utgangspunktet prøver vi å gå ut til 4-4-2, litt, i og med at vi har litt manker på folk og sånne ting, men vi ser at vi, der sliter vi formasjonsmessig, og vi legger om til, til vår vanlige formasjon igjen, og da tar vi mer tak i kampen, føler jeg, og vi får mer trygghet i midtbanen, og mer brudd imot, og vi skårer også to mål da, til pause på, før pause på det viset, og det føler vi bra kontroll, selv om Martin har en del gode redninger, men det som sier, det er lov å ha god keeper. Andre gang synes vi starter greit, får en, jeg mener, en håpløs omragjørsle i forhold til den straffesituasjonen som blir skutt rett opp i hånda. Vi får 2-1 der, og så skårer de på et godt angrep rett etterpå og blir 2-2, og da blir det åpen kamp igjen. Så er det vel vi som går opp i 3-2, ja. Og føler jeg at vi er bra trygge der, så roter vi litt til igjen, blir 3-3, og så gambler vi litt på slutten, og så i stedet for å vinne kampen, så taper vi kampen, og det, det er en grei gjennomføring mot et bra lag som vi møter. Det, det er det beste laget vi møter i år, både i begge denne kampen her og i vår kampen, og alt i alt så er det fortjent opprykk hvis de har med så mange skarpebøkspillere som de hadde med både i vår kampen og i, nå i dag da. Så alt i alt det beste laget som vinner.